Hos Connectum så har vi mange forskjellige typer kunder. Men vi er ikke en rådgiver som passer for alle. Hvis du tror du er smartere enn marked, så passer du ikke inn hos oss. Hvis du tror at du kan slå markedet over tid, nei, vi er ikke det riktige sted for deg. Men hvis du er ute etter investeringer som gir deg en langsiktig god avkastning i forhold til markedet, så er vi kanskje riktig for deg. Vi skal gjøre vår absolutt beste for å skaffe den fremtiden som du ønsker, og vi skal gjøre det til en fornuftig pris.